Elfen er radiostyrt hobby. Kjøp og salg av leketøy for voksne. Radiostyrte fly, biler, helikopter, båter. Vi fire eierne er sidestilt når det gjelder både eierforhold og i stor grad hva vi gjør. Vi var jo venner fra før, bodde sammen i kollektiv mens vi studerte. Så hadde vi jo en hobby. Det utviklet seg etter hvert da, til at vi sjekket ut litt priser utenlands og hva som kunne bestilles inn, og fant ut at her var det muligheter for å selge videre til andre. Når først noe slår an, så sprer det seg veldig fort da. Og da er det viktig å være med på den bølgen. Så når vi fikk kastet oss på netthandelbølgen da, ganske tidlig, så fikk vi et veldig fortrinn. Viktig egenskap for oss da, som har gjort oss til det vi er samarbeid og samhold mellom oss fire da. Så vi på en måte utfyller hverandre og gjør en god jobb sammen. Vi har det mye gøy på jobb, og hvis vi skulle vinne, så må det vel være fordi at vi har klart å følge med på å være med på utviklingen i et lite marked, og klart å utnytte det til å bli noe stort.